Jeg ser jo ut som huldra. I dag så er det tirsdag, og på lørdag så hadde jeg en liten get-together her med noen venner, og da ville jeg ha krøller i håret. Og jeg har for meg at den beste måten for et slitt hår å ha krøller på, er å flette det vått og sove med det gjennom natta, og så får du krøller. Jeg har jo snakket om før at jeg sliter med fett hår, og jeg har prøvd alt. Bytta sjampoer i hytt og pinne, balsamerer kun i tuppene, sjamponerer to ganger, prøver å ta meg sjelden til håret og sånn og sånn. Dusjer håret 1-2 ganger i uka. Det er liksom ingenting som fungerer. Så det jeg skulle frem til er at det ser bedre ut når jeg har disse her. Fordi det står det litt mer sånn her. Ja. Så det. Men yes, hjertelig velkommen til årets første Junkyard-video eller noe. Det er veldig lenge siden jeg har laget en Junkyard-video. Og det er rett og slett, det høres litt dumt ut med tanke på min forrige video, men jeg har prøvd å ikke ta til meg for mye klær. Rett og slett fordi jeg egentlig har nok klær. Derfor da det ironiske med den forrige videoen, men den forrige videoen var mer for underholdning enn ting som jeg trengte. Pakken er svær da, for å si det sånn. 5,3 kilo. Okay. Men forresten, før vi begynner, så har jeg lyst til å si at jeg har tre forskjellige rabattkoder til dere. Oh my god! Den ene er Nelly 20, som vanlig, som gir 20% på hele butikken. Den andre er Nelly 3 for 2, som da gir det billigste hvis du velger deg tre dyre produkter. Et produkt til 2000, et produkt til 1500 og et produkt til 1300. Så får du den til 1300 kroner gratis. Den er nice, den koden er ganske nice. Og så har jeg også en strekkode her som du kan scanne og bruke i butikker. Alle disse tre kodene varer til 6. september. Let's roll. Ok, er det noe jeg har lite av, så er det hvite hoodies. Og når jeg så den her, så ble jeg helt... Og jeg bestilte den i extra large. Fordi jeg liker storhetsgensere. Men sjekk den her. Og den er gigantisk, men den var så kul. Jeg synes den var så fet. Med de fuglene bak. I love this hoodie. It's so cool. Den er kjempemyk. Den virker litt sånn luftig i stoffet. Det er nice, det liker vi. Og den er hvit. Altså, jeg klarer jo ikke å gå med hvite klær. Jeg er en søler. Har alltid vært en søler. Søler alltid, alltid, alltid. Så kanskje jeg klarer å skjerpe meg selv litt da, med den genseren her. Nesten så har jeg lyst til å ha den på nå, men det tror jeg blir kjempevarmt foran disse studiolampene. Så jeg tror vi dropper det. Gurimella! Så kul. Ok! Jeg har også bestilt et par ting til mamma, fordi jeg spurte mamma om det var noe du hadde lyst på. Så, da ble det en slags bag. Jeg synes denne var veldig kul. Jeg kan godt bruke en sånn her selv, og lure på om jeg skal gjøre det, fordi jeg synes denne var veldig kul. Ok, jeg har hatt en periode ganske lenge nå, hvor jeg elsker å få en helt sånn greie for matchende set. Jeg har 3 eller 4 set av det her Heroes som Junkyard selger. Formen på kroppen blir så ekstremt fin i det setet der. Og jeg, I love it. Min favoritt er grå. Det synes jeg er det kuleste. Så hvis du er en person som meg og bare elsker å se kul ut i chilleklær, recommend, recommend. Det har jo vært litt kjipt nå på sommeren, fordi det har vært varmt og dere liksom orket godt i sånne klær. Og det har svidd litt i mitt chillehjerte. Men om noen uker så går det mot litt kaldere dager, og da vet du... blir det bra. Men i hvert fall, jeg har bestilt meg et nytt matchende set. Det er jo et par måneder siden Junkyard kom med et litt sånn utvasket type set, hvor den lilla grå-blå fargen her, og det type setet her kom, og jeg falt jo pladask. Den her er i størrelse small, sånn at det er litt oversized. But I love it. I love it. Jeg liker at genseren er litt min, at den er litt sånn kort, sånn at jeg skulle kanskje ha bestilt den i ekstra small. But I love it! I love it! Jeg satt og bestilte det her, så kjæresten min, skal du ha enda et sånt set? Hva er det med? Jeg elsker set! Jeg elsker matchende set mer enn noe annet. Hvis jeg får spørsmål om å gå i en brudekjole, nei, det er jo ikke så chill heller da. Hvis jeg får spørsmål om på en varm sommerdag, om jeg har lyst til å gå naken eller et matchende set. Det var heller ikke en bra compare. Jeg kunne fått et spørsmål om jeg hadde lyst til å gå i kjole eller et matchende set på byen. Matchende set any day! Dere skjønner greia. Og jeg elsker den fargen her. Jeg elsker at den ser litt sånn slitt ut. Litt vintage, litt gammelt ut. I love! Og det setet her har de også i flere farger. Og så har Amor bestilt seg et par sko. For de som ikke vet det, så var jeg en veldig stor fan av
Converse, heter disse, ja. Men jeg har slitt ut alle Converse-ene mine, og på det ene, det, altså jeg har hatt de, jeg har tre. Jeg har tre par Converse-sko, det er et som ser sånn ut, og så er det et som ser sånn ut, bare med kortere, det går ikke opp, det stopper her, og så er et par som er svarte, som nå har blitt brune, fordi de er så godt brukt at de er slitt. Sola har tatt de, og de har blitt brune. Men hvite har alltid vært mitt favorittpar, og de som er korte, de har jeg faktisk klart å bevare ganske greit. Men de som er lange, akkurat som den her, har jeg ikke klart å beholde så veldig greit. Bevare så veldig greit, heter det, ja. Så da ble det et par nye. Jeg elsker Converse av hele mitt hjerte, og har fått en greie for det igjen. Kjæresten min nå bruker jo bare det, og etter jeg begynte å date han, så begynte jeg også å bruke de igjen. Men jeg tror faktisk jeg hadde på meg de her på vår første date. Så kanskje rett før traf han. Ja, jeg husker ikke. Whatever. I hvert fall. I love Converse, og Junkyard har også veldig mange type Converse, i masse forskjellige farger og i mønster, og det er leopard, og det er everything. Men jeg er litt mer sånn plain kjæring. Ok, next! Oh my god, det var mye kulere enn jeg trodde. Ok, neste ting er jeans, hvit jeansjakke. Dette er en jakke jeg tenkte jeg kunne bruke på høsten, blant annet. Den er, det er jo ikke en vinterjakke, men det er ikke en sommerjakke heller. Kanskje sent sommerkveldjakke, sent sommerkveldjakke. Bøying av verb og ord og sånn generelt, det er jeg ikke så flink til sånn. Fordi jeg prater uten å tenke over hva jeg skal si. Jeg bare prater og så ser hva som kommer, og da begynner det med. Så dette er et jakke, ikke sant? Sånn blir det veldig ofte. Men i hvert fall, det her er jakka. Jeg synes den var dritkul. Nice, lett og luftig, svær, lang. Det her er, på Junkyard så har de small, medium og medium, large. De hadde ikke medium, large, så jeg bestilte small, medium. Men jeg ser jo at denne her er pretty long, så det gjør ikke noe. Synes den var kjempekul. Fargen er spot on. Uff, sammen med de Converse. Ja, takk. Her kommer det sett til drone eller nei. Wow, oi, dette visste jeg ikke før jeg fikk denne nå, men wow, ok, dere skal få se. Neste set er en cropped hoodie sammen med en short, og det var mye finere farge fra før. Det jeg reagerte på som jeg ikke hadde sett før jeg fikk det, fordi jeg er veldig sånn, å, den var søt, og så bestiller jeg den. Ser veldig sjeldent over ting, i hvert fall når jeg bestiller fra sjuken. Men er at den er sånn revet her, den er sånn, you got the drill? Den er sånn opprevet, sånn som noen har dratt ostøveren, sånn. Men den var veldig kul. Den er brei. Det liker jeg. Jeg liker brei. Fordi da sitter den mye løsere og kulere. I love this! Og det her er en veldig fin kroppa fasong. Fordi veldig mange sånne crop tops er enten for lange eller for korte. Men den her ser ut til å være helt perfect. Og det er, altså jeg... Jeg har begynt å passe en hund, som er den støtteste hunden jeg noensinne hilser på. Jeg har jo lenge hatt lyst til å passe på en hund, og være en fast hundevakt. Og når jeg endelig tatt tak i det, har jeg funnet meg en hund. Hils på Marley forresten, dere må følge ham på Instagram. Han er den kuleste hunden, han er den feteste sveisen ever. Han er veldig kul. Det jeg skulle frem til er at når jeg skal gå på tur med han på kveldene, så kan jeg gå, liksom, fordi det er litt kaldt på overkroppen, mens det er varmt på underkroppen. Fordi her har jeg mye mer fett, og jeg merker at da er det litt varmere også. Perfekt. Så da kan jeg bare gå i shorts. Det er jo helt nydelig. Jeg har jo ikke noe mer plass i skuffen. Altså, jeg har en full skuff med bare sett. Skjønner dere? Jeg må kjøpe en større kommode. Det er det jeg må gjøre, faktisk. Det må jeg faktisk gjøre. Det har jeg drivet og tullet med, men når jeg sa det nå, så ble det mye mer alvor i det. Jeg må faktisk gjøre det, selv om jeg er veldig fan av den kommoden jeg har nå. Jeg har en sånn kul kommode fra IKEA. Og jeg liker looken. Jeg sitter og ser på den nå, faktisk. Jeg liker looken, men den, for det første, jeg har kjøpt den brukt. Sånn at den ene skuffen er litt sånn... Og det irriterer jeg meg over. Det er sånn at den ene skuffen sitter så hardt, at når jeg skal dra i den, så følger hele kommoden med. Så jeg må holde kommoden sånn, og så kan jeg dra ut, skjønner jeg, venner. Etter hvert når du skifter tre ganger om dagen, så blir man litt lei. Fordi det jeg ser nå er at det står 20 kilo, 44 LB, og den, det er den skuffen som er ødelagt. Sånn at jeg har over 20 kilo klær i den skuffen, som er sett. Så jeg trenger, rett og slett, jeg trenger større klesplass. Og jeg har jo også to sånne, dere ser litt av den her, men jeg har to sånne her, som det henger sånn kleshenger på, så har jeg jakker på den ene, og gensere på den andre. Og det er fordi jeg har veldig mange kule jakker, sånn at det er derfor jeg valgte å ha jakkene her inne, for at det gjør liksom litt med rommet, skjønner du hva jeg mener? Nå prater jeg om ting som dere bryr ingenting om. Men sånn er det. Ok, da går vi videre. Jeg synes det var på tide med en ny bucket hat. Jeg er jo en bucket hat person, som dere vet. Elsker bucket hatter overalt på jord. Jeg skulle i stua en kjapp tur i stad, fordi jeg skulle ha PC-en min, fordi jeg trenger den når jeg skal ta opp lyd til å filme videoer. Da satt Markus i stua, og så sa jeg sånn, ja, nå skal jeg spille video, og han bare, skal du ha bucket hat igjen? Jeg bruker bucket hat på en ironisk måte da. Rett og slett fordi at jeg bruker bare bucket hatter i videoen min, føler jeg. Nå vet jeg ikke om jeg har gjort det som i det siste.
din er grei. Kul! Den var litt stor, merket jeg. Neida, men den tror jeg blir bra. Jeg ser nå at det faktisk var siste tingen, men jeg har jo bestilt et par ting til mamma, og det er en lommebok, en Vans-lommebok, og en toalettmappe, eller en sånn alt mulig mappe. Og de har jo det her Day-merket, fordi greier det at jeg har lett så lenge etter en veske som er kul, men samtidig fin, og som er stor, men ikke for stor. Så, forrige Junkyard-samarbeid, så bestilte jeg meg en daybag. Jeg bestilte meg en daybag, og det her er så fin farge. Jeg elsker denne daybaggen. Jeg bruker den hele tiden. Jeg har byttet ut sekken min når jeg skal ha kjæresten min på overnatting. Byttet ut sekken min med ting, og puttet opp her. Så, I love it. Den er kul, og den er ikke trashy. Den er stilren. Fet. Men yes, det ble en kort og konkret tullete video fra meg. Håper det var hyggelig å se meg igjen. Jeg har jo vært borte fra YouTube en uke nå. Rett og slett fordi jeg har trengt å tenke på andre ting. Jeg har jo som sagt drevet med et prosjekt i veldig lang tid, som endelig har kommet til en end. Dere får vite den store nyheten om et par, mandag neste uke. Da må dere følge meg på Instagram, fordi da skjer det store ting. Herregud, da skjer det store ting. En ting som jeg har jobbet med så lenge, som jeg gleder meg så mye til, at dere får... Gud! Endelig så skjer det, endelig så kan jeg fortelle dere hva det er. Så følg med på Instagram min, følg meg på Instagram mandag neste uke, da... 16. august. Men yes, det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Ikke glem rabattkodene mine. Håper dere får en veldig fin sommer, skulle jeg til å si. Men sommeren er jo snart over, herregud! Sommeren er snart over. Det er helt sykt å tenke på. Det har gått så ekstremt fort at jeg blir uvel. Rett og slett, jeg blir uvel. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjør den, husk å gi den en tulup. Og så snakkes vi i neste video. Hei da! Nå er vi snart 95.000 på kanalen, forresten.